Hold on now. Har du vondt i magen? Gå til Per i hagen. Setter han deg på en liten stein, så piller han ut både marg og bein. Da blir du god i magen. Har du vondt i magen? One more time, and har du vondt i magen, gå til Per i hagen. Setter han deg på en liten stein, så piller han ut både marg og bein. One more time! 1, 2, 3, go! Har du vondt i magen?